aí, não esquece agora para dizer e comentar na casa dos nossos amigos. Para privado, vad gör du akkurat nu? Nu hör jag på Battlefield med Jordan Sparks och så spiser jag Marie sig. Och så filmar Lisa. Bra rumpa di. Kan du lage sminkevideo? Ja, det kan jag säkert. Fra Katarina, vem liker du? Det är lite komplicerat akkurat nu, så jag vet inte, men jag kan. Har du kjæreste? Nei. Snuser du? Nei. Drikker du? Nei. Røyker du? Nei. Det er flink jente. Min abbe er Lisa. Elsker du meg? Ja, jeg elsker deg. Sahar, hvorfor er du så søt? Jeg er ikke søt. Jo! Nei. Jo! Fra Rebecca Gjelstad. Lag videoblogg! Jeg driver på. Hvorfor er du verdens peneste? Jeg er ikke verdens peneste. Hun er verdens peneste. Hvordan sminke bruker du? Jeg bruker den her. Det er en Max Factor Foundation nummer 70, holdt jeg med å si. Og så bruker jeg... Kom til lyset, da. Den er da. Ja, du er sikkert ferdig. Jeg tror du ser det. Så bruker jeg den der. Så bruker jeg... Det er Elisabeth Arden, sånn der... Hva heter det? Sånn rouge-greier i Kina, da, som glinser. Og så noen ganger så bruker jeg den her. Den er litt herpa, men det er en sånn... Den fra H&M. Det er veldig fin. Helt fantastisk. Og så... Noen ganger så bruker jeg denne lipglossen her på leppene. Helt fantastisk fin lipgloss jeg fikk av Lisa. Og så bruker jeg... Jeg bruker den ikke, men jeg har den her da. En sånn Maybelline, eller jeg bruker noen ganger. Hvit, grå... Det er for de som har blå øye. Ja, Frida, jeg tror jeg har sett det. Og så... Det er for de som har blå øye. Og så lys, grå, lyseblå. Ja. Den bruker jeg med lærmaten. Og så har jeg den her som jeg bruker noen ganger. Det er sånn number 7 lipgloss-greier. Jeg kan jo vise hvordan den er på. Ok, det kan ta sett. Sånn her også. Ja, sånn er den på. Ser du det? Ja, veldig fine løpper du har. Ja. Med bling på tannet og greier. Jo, så da har dere fått sett hvordan sminke jeg bruker. Lite blikk. Ja... hvordan får du til å ha så bra stil? Jeg synes ikke selv jeg har så bra stil, men jeg bare bruker det jeg synes er fint, og det som liksom er inn, for at jeg... Ja, og så... Så da bruker jeg det. Kan du ha outfits? Ja, det kan jeg. Jeg skal ta noen bilder. Jeg elsker deg, Frida, gullet mitt. Jeg elsker deg, Rebecca, jenta mi. Tonje Nymoen Bråten, kan vi møte snart? I love you. Det kan vi selvfølgelig, Tonje. I love you too. Fra Anonym, hvorfor er du så pen? Jeg er ikke pen. Jo, det er du. Sara, elsker du meg? Ja, jeg elsker deg. Kan du vise en video hvordan du sminker deg? Det skal jeg gjøre. Jeg skal lage en sminkevideo, og jeg må bare løpe på vasketrynet. Ok, men Frida er oppe, vasketrynet. Skal jeg, altså Lisa, legge frem det hun skal ha på seg. Først en brun krem. Og så må hun selvfølgelig ha litt rusj. Maskaren, hvis jeg henter her. Sånn. Nå har jeg lagt frem en Marie-sjekk som jeg skal spise akkurat nå. Ja. Jeg har lagt frem det hun kan bruke, så er det bare å vente og vente til hun kommer ned den trappen der. Heia, da har jeg tatt av meg sminken. Det ser helt jævlig ut, jeg vet det. Men da... Ligger alt klare? Nei, det gjør ikke det. Sånn da, jeg pleier å begynne med denne her. Det er en fuktighetskrem under brunkremen. Det er derfor hun ikke har noen kviser.
Og vi smører. Vi smører inn litt krem her, ja. Jo, jeg vil snakke! Oi. Ja. Ser jeg bra med krem i trynet? Og så tar jeg denne brunkremen her. På en svamp, hun. Drar vi det ordentlig godt ut. Ja. Og da setter vi på litt musikk. Jeg tar en liten pause. Da satte jeg på Lisa sitt favorittband, NLT. Ja, sånn. Og så tar jeg på den Elisabeth Arden som skjønner. Rutreier. Au. Åh, må sette meg ned her, ja. Lisa, hva er det? Du kan ikke filme der. Jeg kan jo ikke filme deg når du driver der. Sånn, det synes ikke så veldig godt, men du synes ikke. Du kan ikke filme deg. Sånn, da var det gjort. Så tar vi den er Lisa sin, men jeg bruker den når hun er her. Og hun er her hele tiden, så da, ja. Bruker den hele tiden. Ja, den er veldig fin. Får vi litt sånn der nyanser i skinnet. Legg merke til sangen, dere. Det er NLT med vi ser deg selv. Den er veldig, veldig fin. Ja. Sånn, og så bruker jeg den Max Factor-maskaren. Ikke Lene, jeg sa på meg maskaren, for jeg åpner alt i kjeften. Klarer ikke jeg å stille med kjeften, dette. Å, ja da. Jeg pleier ikke å bruke min maskare, jeg sa bare... Og få trøkk her, ja. Nett som det er ute og greier. Da var det gjort. Da har vi bare denne flotte grønne lysklassen igjen. Veldig fint. Der har vi det, var resultatet. Veldig fint. Da fortsetter vi på spørsmålene. Da tar vi spørsmålene. Skru vi av musikken. Så skru vi av musikken. Sånn, og så går vi der sånn, ja. Da har vi bare Julie igjen. Og der stod det Frida min, hvorfor er du så pen? Og da svarer jeg bare, jeg er ikke pen. Hun er pen! Hun er ikke det. Hun er pen. Så... Vi liker veldig gjerne at dere legger en kommentar til denne flotte, flotte, pene Frida, om hva dere syns om hennes videoblogg. Ja, da takker jeg for meg, og takk for alle spørsmålene. Ha det bra.